Hallo. Du har sikkert skjønt allere på det allerede ut ifra tittelen på videoen. Og overskrifta her. Men dette skal handle om å rotere om et punkt. Nærmere bestemt hvordan du kan gjøre det sjøl. På arket. På papiret. Hallo. Da er det tid for rotasjon. Og nå skal vi lage en rotasjon. På papiret her med passer, blyant, gradskive og linjal. Her er to punkt. Punktet R her, det blir rotasjonssentrumet mitt. Der jeg skal rotere punktet A rundt, eller om. Nå starter jeg med f.eks. 90 grader. Jeg skal rotere punkt A 90 grader om punktet R. Så det blir opp her, og så blir det i området her en plass. Det første jeg gjør, da, det er å bruke pass her, og finne avstanden ut til punkt A der. Så slår jeg en bue opp der, og den buen må gå over de her, det området her, iallfall. Nå trekker jeg hele buen for at det skal være veldig tydelig hva, hva de gjør. Og det, det jeg har gjort nå, det er å sette av avstanden fra rotasjonssentrumet her. Så trenger jeg ei lita linje her Fra A og A til rotasjonssentrum. Og det er hjelpelinje som jeg trenger for å kunne bruke gradskiva. Og nå skal jeg finne den vinkelen som jeg skal rotere. Det var 90 grader. Og Da bare bruker jeg gradskiva og så markerer og merker av 90 grader her oppe. Sånn. Og da må jeg ha, når jeg skal legge på gradskiva, her, så må jeg ha den linja her å sikte etter. Sånn at jeg ikke legger gradskiva skeivt eller feil. Det er derfor jeg tegner den linja her borte. Det er en hjelpelinje til å kunne bruke gradskiva. Her oppe markerte jeg 90 grader. Så Da legger jeg på linjal der. jeg Trenger ikke å tegne hele linja her ned til dit. Men jeg må iallfall ha med det punktet der. Skjæringspunktet her, det er det jeg skulle lage, altså, av merka. Det er avbildninga av punktet A. Så nå har jeg rotert A 90 grader om R og fått A-merka.